Nå har jeg bodd her I ja, litt over 20 år. Og det vel... jeg har vært ganske hemmelig borti der. Jeg liker å holde meg for meg selv. Så det veldig mange her som ikke vet noe om meg, men jeg har noe... Ja, I 1983 så... Gikk jeg I tredjeklasse. Ja. Da begikk jeg en plate. Og den har han dritten fått tak I. Den har jeg ikke selv engang. Det ikke mange som har det, altså. Jeg har bare to eksemplarer, da. Ja. Det kom to forskjellige cover, men jeg tok med familievenn og cover. Ble jeg veldig glad det. Neida. Nei, men så jeg tenkte vi skulle prøve å gjøre den hovedlåta på den store filmplata. Vi solgte 10 og gav bort resten, var det? Ja, vi trykte opp 1000, og så gav vi bort 960, tror jeg. Og resten ble solgt, og han var 2. Jeg gav like mye for de 2 som jeg fikk for alle de solgte. Han var 2, enda han gikk I 3-klasse. Jeg var så fan. I hvert fall only when I smiled. Thank you.
som vi er Bakketoppen. Og Bakketoppen, vi har hatt mye vokalister.